那所以 black dot com 呀，有这人，他说的 rock to the jar， 啊，他晒的天，这他妈什么玩意儿？我他妈晒将1400 pounds， 我哪里是个能将1000 pounds？ 所以，我他妈没打，就是还有几个那个的，说那个。Men det gjør det så på ja. Etter landegartarne, Lujan var, han her landar nå, fremmefyr her, gjør nå på klost, og større køy halte til kvikk. Og Jan er for Jakob B. Sten, så. Så det henter sin til klaksvik. Og Norsøkje, tar landar fyrir en gavn hånda til Masianne, og tar høtt taldespunkt. Jeg vet ikke hva Løyhammer og brakt her ved det. Så. Det er spennende bilder til her. Nå. Her ligger som brakt og bøyer. Og kan dere komme en løte så vil Løyhammer lever i landet. Og vi skriver 3. januar 2020.